Hei, heter Asa fra Websen og Energi. Og I hesson klippen får jeg fortelle hvordan du kan bruke en funksjon som heter frysruter, fristruter. Jeg arbeider her i Excel 2012, men det den samme funksjonen som er galtende i 2021, til dømes Office 2021, eller Excel 2021. Det så at her en futjaratland, her noen utdrasler, og her noen inntøkker. Og hvis jeg skal hitje til dømes inntøkken i trytting, så kan jeg fære ut at hentan vi sutje at skal ta 1501 kroner i april, og 1502 kroner, og 1530, og så kan vi fære ut og hva var det noe det var. Nå ser man til at jo langere utdrasler ser futjaratland er ferdig, så misser jeg muligheten at sutja hva det var for utdrasla jeg har vært ui, eller så is. Hvis jeg fortsatt til dømes telefon for iver til november, så sutja jeg ikke at det er telefon som er til overst. Så det må jeg minnast, og det er jo ikke kjærlig smart. Og da kan man bruke her funksjoner som heter frysruter, og da får man opp og inn noe som heter vis. Her er et band her oppe, og det er noe blø her på en til et blad som heter vis. Og her er en funksjon som heter frysruter. Og her stender noen forklaringer her under til anpakk hva du vil sutja, hva du vil gjøre, hva du skal standa. Og her som før noen her vil jeg gjerne hava at det her skal, hendan her, hese på kolonner skal alltid være vust her, til jeg vil gjerne sutja telefon og husaleie og alle ser utredsleie til årene her. Så skal det standa et til høyre. Og jeg eisen gjerne sutja i januar og alle måneder i bretter, så skal det standa ny under januar. Så jeg tror det her beint og ta veldig til oversta. Nå er det så at jeg fer i bretter ved pilen. Nå kan jeg fer i november. Nå sutja jeg ikke januar her i bretter. Nå januar fer en akkurat men jeg sutja alle tøyene utredsler og hva er utdraslig her vi her, hva er kolonner er, og ansett hva for kolonner er i. Og det er nok så smart, så jeg kan nesten faktisk være helt ut til her, så kan jeg få alle utdrasler, en sånn oppstilling her eisne. Og det er nok så smart. Dette bruker jeg nekv. Hvis du skal slippe av i fristruten, så du har mer, så kan du frutgjøre det. Så nå kan du få ut etter, og nå får telefon til den kolonnen etter om. Takk for det. Bye.